起来了，ferdig. God dag, da skal vi ha en ny time som vi mistet forrige fredag. Og vi har da gleden av å ha en gjeststudent på besøk. Vår alles kjære Per Christian Rekdal. Sett deg på plassen din nå på første benk. Sist time så slutta vi med at vi hadde gått gjennom verdensbildet. Gått gjennom et MPS-system og dets moduler. Nå er tida inne for å se litt nærmere på hver enkelt modul. Og vi starter på toppen hvor hvor vi skal diskutere etterspørsel, salg og styring av dette. Denne modulen kaltes Demand Management og er dagens tema. Her ser dere et lite utdrag fra verdensbildet, zoomet inn for Demand Management. Og som før så ser dere det, at Demand Management gir informasjon til modulen for aggregert produksjonsplanlegging, men også for masterproduksjonsplanlegging. Det som er nytt her, ser dere, som vi har tatt inn, og dette kommer vi til å gjøre hver gang vi introduserer hver modul på nytt igjen. Da tar vi med oss litt ekstra som finnes i verdensbildet, men som vi ikke har sett viktig nok til å ta med i sin helhet. Grunnen er rett og slett for å få figuren til å være enkel nok. Men hvis vi ser til høyre her nå, så har vi to moduler som finnes i andre system, men som Demand Management kommuniserer med. Den ene modulen kalles Distribution Requirements Planning, i mangel av et bedre norsk ord. Og vi vurderte lenge hvorvidt vi skulle ha med den modulen eller ikke i faget. Nei, det var feil. Requirements. Ja. Requirements. Planning. Der ligger DRP. Fornøyd? Godt poeng. Ok. Denne modulen er viktig. Den omhandler hvordan ferdigvarer lagres ut mot kunden. Og ikke bare hvordan den lagres, men også hvordan den transporteres. Så det er transport og lagerhold. Og da snakker vi typisk om det kan være såkalte docking stations, som er knutepunkt hvor vi bare skifter videre i transporten. Typisk som skjer på en docking station også, er at man omlaster. Et eksempel på dette er selvfølgelig dagligvarebransjen, hvor første transport som kommer inn til et varehus inneholder typisk store batcher av forskjellige produkter. Så det er transport inn.
For eksempel, vi har bestilt 1000 liter med melk. Det kommer da inn på lagret. Så her kommer det 500 Coca-Cola-flasker, ikke sant? Fra forskjellige aktører. På en docking station så blir det omlagring, slik at når man distribuerer dette her videre ut, så laster man om, slik at man har litt melk, litt cola, litt bleier, og så videre, til hver enkelt kunde her. Og demand management har behov for å kommunisere her også. Typisk hvis vi har såkalte leverandørstyrte lager, så betyr det at det er vi er leverandøren, sant? Vi leverer til typisk til et mellomlager eller sluttkunde. Det betyr at vi bestemmer når vi har etterfylling og hvor mye. Hustad Marmor har et sånt case. De leverer slurry til store mellomlagre i Europa. Og derfra og ut så leveres det videre til sluttkunde, som for eksempel Nordland Papir, store papirmøller. Før så er det jo sånn at disse store lagrene eies av Omia, ikke av Hustad Marmor. Så det betyr med andre ord at kunden til Hustad Marmor, det er Omia. Problemet var det at den uttaket av disse store tankene ble styrt av Omia, og det var vanskelig for Hustad Marmor å vite når en ordre kom og hvor stor han var. Men siden nå Omia er eier av Hustad Marmor, så var det mulighet for å få et tettere samarbeid. Og da begynte de å tenke, ok, hva om Hustad Marmor bestemmer når det skal etterfylles? Det som måtte til var at Hustad Marmor måtte få lagernivå sendt direkte til systemene sine, slik at de ser lagernivået hos kundens tanker, ikke sant? Hos Omias tanker. Når de da ser lagernivået, så kan Hustad Marmor til enhver tid vurdere om de skal sende mer slurry til lageret. Det som blir viktig da for Hustad Marmor er å finne ut hvor fort går slurryen ut av tankene. Og der har de nødt til å lage prognoser igjen. Og der har dere et eksempel på hvordan demand management må kommunisere med et distribusjons-requirements-system. Fordi demand management, den har evnen til å kunne analysere og prognostisere etterspørselen. Og da ser man på uttaket av tankene, som da Hustad Marmor har dag til dag, til enhver tid, kontroll over. I tillegg så ser dere det at vi har også kunde direkte som en egen modul, en kundemodul. Dette omhandler situasjoner hvor vi har et tettere samarbeid med kunden. Typisk, hvis vi for eksempel har prosjektbaserte produksjon, men også i de tilfellene hvor vi da tar imot ordrer. Så vi har kunde
kundemodul kalles også gjerne kundeordresystemet. Og det vi gjør her at vi tar rett og slett, tar imot ordrer og registrerer dem. Hvorfor er det viktig? Jo, for hver gang vi får en faktisk ordre, så må det kommuniseres inn i produksjon. Sant? Hvis vi har en ordrebasert produksjon, det vil si at vi bare ikke tar for lager, så er det først når vi har en ordre at det initierer produksjon. Sant? For eksempel i en assemble to order situasjon, når vi da får inn en ordre fra en person som har brukt Dell sin konfigurasjon på internett, så får man en faktisk ordre, og man må igangsette monteringen av det produktet. Da tar vi imot en ordre, og den som vi sier gjerne at den spiser av prognosene. I tillegg så har vi et behov for å kommunisere med kunden, spesielt med tanke på leveringstida, status og eventuelle problemer. Så det er kommunikasjon her. Leveringsdato for eksempel, og status. Litt det samme som når du bestiller en bok, så får du alltid status. Hvor er boka henne i verden? Fra Amazon, sant? Det har vi aldri gjort. Da får vi en slags informasjon fra Amazon at boka de er på vei, den er nå midt i Stillehavenplass, sant? For eksempel. Så det er da to ekstra moduler som Demand Management opererer med. Vi går nå først gjennom de generelle oppgavene som skal gjennomføres i den modulen her. Så vi har altså generelle vi kaller det gjerne for aktiviteter. Og en av dem er at vi skal samle inn markedsdata. Og da er det ofte gjerne inn i form av vi kan samle inn markedsdata. Og det er ofte i form av prognoser, men ikke alltid det. Vi kan jo rett og slett spørre kunden, hvor masse kommer du til å kjøpe av oss de neste to ukene? Da er det selvfølgelig tettere forhold mellom kunde og leverandør, men det kan godt skje. Så vi har prognoser, som er en svært stor del av modulen, men vi har også kundeinformasjon som vi kan benytte oss av. Vi kan også gjøre andre former for undersøkelser, for eksempel en markedsundersøkelse kan vi lage. Det gjør man ikke, man lager ikke markedsundersøkelsen i modulen, men man bruker den som vi får ifra markedsavdelingen.
Så det är data som vi måste benytta oss av för att få nok kunskap om framtiden. I tillägg så ska vi som sagt lägga in ordrar. Så vi tar alltså rätt och slett mot ordrar här. Och det är viktigt för det ska aktivisera produktion. Hvis vi är i en assemble to order situation så ska vi i tillägg ge möjligheten till att konfigurera produkten. Så det produktkonfiguration kan föregå gärna i den modulen här. Vid köp av en datamaskin på Dell kan man då välja av olika alternativ. Og den modulen du gjør det, går direkte til demand management-modulen. I tillegg så kan vi ha vært i en situasjon hvor produktet er såpass nyansert at vi trenger helt spesifikk informasjon fra kunden. Da er vi mer i en make-to-order-situasjon. Og vi må kunne spesifisere produktet. Det skjer også i denne modulen her. Til slutt, vi må være i stand til å kunne kommunisere med kunden. Det kan enten være via telefon, men det kan også være via mail, men det kan også være fra mellom system til system. Jo bedre forhold mellom kunde og leverandør, jo mer integrert verdikjede man har, jo mer business-to-business-relasjon har vi mellom systemene. Og det vil jo da selvfølgelig effektivisere hele verdikjeden. Business-to-business skrives gjerne B2B. Business. Så dette er generelle oppgaver. Men hvis vi husker fra forrige to timene om verdensbildet, så snakket vi om at ingen bedrift er helt lik. Men vi har likevel et helt fast verdensbilde. Så verdensbildet er likt for alle bedrifter. Så hva er da ulikt? Ja, de samme modulene er der, men implementasjonen av modulene er forskjellig. Man bruker modulene forskjellig. Oskar Sylte bruker modulene forskjellig fra Brunvoll, som igjen bruker modulene helt forskjellig i forhold til Moxie, som igjen bruker modulene forskjellig i forhold til Glamox. Hver enkelt bedrift implementerer og konfigurerer modulene forskjellig. Og hvis vi husker nå, så var det spesielt en klassifisering som vi vet medfører store forskjeller i implementasjon. Er noen som husker hva det var? Riktig, det var kundeordrepunktet. Bra. Så modulens implementasjon er avhengig av kundeordrepunktet, og det er spesielt viktig i demand management. Hva var kundeordrepunkt for noe? Noen som husker det? Riktig.
Det var punktet hvor uavhengig etterspørsel blir til avhengig etterspørsel. Så det er alltid greit å repetere litt. Og det er jo litt av poenget her at vi tar ting opp igjen hele tiden. Kundeordrepunktet. Så ved slutten av året så tenker dere kundeordrepunkt. Og disse ordene her skal bare komme ploppende opp når dere sitter ved middagsbordet eller hvor dere nå måtte være. Vel, vi hadde make to order. La oss starte med den mest tradisjonelle, make to stock. Hvor kundeordrepunktet er ferdiglager. Det vil si at kunden har ingen påvirkning på produktet. Du bare får det man har på lager. Vi leverer fra lager til kunde. Så kjøper du en cola, så får ikke du, har ikke du muligheten til å endre innholdet i den colaen. Du kan ikke bestille cola med noe attåt. Med mindre du er Cuba Libre på kveldstid, men. Og det er da make to stock situasjon. Kundeordrepunktet skjer ved ferdiglagret. Så har vi assemble to order. Og da husker vi det at vi lar kunden få litt mer makt i hvilket produkt han kan bestille. Ja, makt og makt. Han har mer muligheter, sant? Da har vi et sett med komponenter som kan konfigureres sammen til et produkt. Selvfølgelig er det regler på for dette her, og det er det som gjennomføres her i produktkonfigurasjon. Så, med andre ord, er vi i make-to-stock-situasjon? Brukes den da? Riktig, nei, sant? Mens er vi i den situasjonen, da brukes denne i høyeste grad. Et eksempel på hvordan implementasjonen endres etter denne kundeordrepunktet. Og kundeordrepunktet er komponentlager. Så det er ikke ferdiglager lenger, det er komponentlager. Og det er viktig. For vi har på mange måter gått et steg lenger inn i bedriftens produksjon. Vi er litt nærmere produksjon enn det vi er når vi er på ferdiglager. Til slutt så hadde vi det som kalles for make to order. Eller også det vi kalte for engineer to order. De to slår vi gjerne sammen. Det er en subtil forskjell mellom make to order og engineer to order. Forskjellen er, kort sagt, i engineer to order så kan kunden til og med bestemme hvilken leverandør vi skal bruke, hvilket råvare vi skal bruke. Men i en make-to-order-situasjon, så har vi et sett med råvarer. Som vi kan spesifisere hva vi ønsker ifra. Så kundeordrepunktet er råvarepunktet. Er råvarelager. Så da har vi gått enda et hakk lenger bak i produksjon. Ja, eksempel, make to stock, Coca-Cola, assemble to order, Ekornes, produktmodulariserte stoler, du kan endre farger, biler, hvor du kan bestemme farge og forskjellige egenskaper med bilen. Datamaskiner selvfølgelig, hvor du kan komponere maskinen din, bytte ut litt CPU og sånn. Mens make to order, typisk verftsindustrien, tar imot en
en order på en ett större båt, ett större skip för exempel. Så la oss se hvordan kommunikasjonen mellom demand management og ned til de to planleggingsmodulene foregår. Så vi har den aggregerte produksjonsplanleggingen, så har vi masterproduksjonsplanleggingen, og så har vi da også selvfølgelig kundene. Så hva er det som vi ønsker, hvilken type informasjon og aktivitet er det som foregår med hver av de forskjellige situasjonene? Så la oss tegne opp den her litt. Jeg vil at dere skal tenke litt over det, for det gir en god trening, spesielt i forhold til øving 1, hvor dette var siste spørsmålet. Hvor dere skal finne hvilke forskjeller som skjer ved de forskjellige kundeordrepunktene. Så la oss begynne med make to stock. Og aggregert produksjonsplan. Hvilken informasjon og aktivitet er vi da ute etter fra demand management? Vi snakker egentlig om disse pilene imellom modulene, sant? Hvilken informasjon er det som går imellom? Ble det så dårlig, altså? Bedre? Noen som har et tips? Riktig, prognoser. Da trenger vi prognoser. Hvorfor trenger vi prognoser da? Ja, vi i det miljøet her så produserer vi til lager, så vi har ikke faktiske ordre. Så vi må med andre ord prøve å spå hvor mange ordre vi trenger, sant? Derfor så må vi lage prognoser. Hva med prognoser, men hva, av hvilke type prognoser er det vi trenger da? Vel, det er en aggregert produksjonsplan, så vi trenger aggregerte prognoser. Og det er viktig. Og det kan være med tanke på produktfamilie. Det kan være med tanke på geografisk plassering. For eksempel, vi vil prøve å finne ut hvor mye Coca-Cola trenger vi, og kommer vi til å selge i Midt-Norge, eller i Møre og Romsdal. Hvilken familie, hvor mange halvliter kommer vi å selge totalt? Da har vi slått sammen både Cola, Fanta, Sprite og så videre. Eller burde de si ananas og pærebrus? Jep. Geografisk. Og gjerne også over en lengre tidshorisont. Kvartalsbasis. Det husker vi fra aggregert planlegging. Det er det aggregert planlegging handler om. Å si noe om de aggregerte størrelsene. Typisk for å bestemme arbeidskapasitet og den type beslutninger. Så går vi ned et hakk, og så kommer vi til masterproduksjonsplan. Hver gang jeg skriver en P med et punktum, så betyr det produksjon. Hva er det vi trenger da? Ja, riktig. Vi trenger prognoser da også.
Men av hva da? Vel, da er det ikke aggregerte størrelser lenger, da er det ferdig produkt. Så da er det faktiske, det er det faktiske produktet vi lager. Så da skiller vi mellom Pepsi og Solo. Eller Coca-Cola og Fanta. Så det er på ferdig lagernivå. Så det er mer detaljerte prognoser. Heng de to sammen? Ja, det gjør de jo, sant? For den ene er summert. Så den ene her er jo på en måte inkludert i den aggregerte produksjonsplanen, sant? Men hvorvidt vi lager prognoser for denne, og adderer dem og får prognoser for denne, eller omvendt, det er opp til kunden, det er opp til bedriften selv. Lager man det her, så lager man aggregerte prognoser og disaggregerer dem, splitter dem ned igjen i enkeltprognoser for de enkelte ferdigvareproduktene. Hva slags informasjon vi ønsker vi å gi til kunden da? Når vi er i en make-to-stock-situasjon. Hva slags aktivitet er det vi ønsker å passe på at kundene... får? Jo, vi er jo interessert i at når kunden kommer og skal ha en colaflaske i en butikk, så er det cola der, sant? Det er det vi bryr oss om. Vi bryr oss om at det finnes på lager vi, når kunden kommer og skal kjøpe det. Det kalles hvilket servicenivå vi ønsker å være på. Og det er en ufattelig viktig beslutning. Hvor ofte skal vi ha stockout? Jo, vi skal levere 99% av tiden, sant? En leveringsgrad på 99%. Det vil si at hver hundrede kunde får da ikke en colaflaske når han trenger. Dette servicenivået styres fra den modulen her. Og den er veldig viktig i make-to-stock-situasjonen, for det er det som vi på en måte måler på om vi leverer eller ikke til kunden. Sant? Sier vi at vi skal ha et servicenivå på 50%, sånn, så skjønner vi at det kan bli veldig kostbart i form av tapte salg. Sier vi at vi skal ha et veldig høyt servicenivå, så må vi sørge for å ha store lagre, sant? For da skal vi alltid ha det når kunden ber om det. Og det koster også, så det alltid er avveining om hvorvidt vi skal ha høyt eller lavt servicenivå. Og det er en gjerne beslutning tatt på det nivået her. La oss gå til Assemble to Order. Og se hvilke... Nei, Assemble to Order. Står det Assemble to Stock? Det er en feil, det skal stå Assemble to Order. Veldig bra, vi har våkne studenter her, det liker vi. Assemble to Order. Det er det. Så da har vi samme spørsmålet. Aggregert produksjonsplan. Men er vi nå ute etter akkurat samme infoen? Jo, vi er jo det. Men det var ikke nødvendigvis ferdiglager, men familien av en konfigurasjon, sant?
man velger gjerne en type produkt. Jeg skal ha en hvis dere tenker en datamaskin nå, så skal du ha et spesielt, du skal ha en spesiell et spesiell datamaskin, sant? Den har gjerne et navn, og så kan du konfigurere den. Så da, det representerer på mange måter en ekstra familie av produkter. Så det er også prognoser her. Men med enda et aggregeringsnivå. I tillegg så har vi produktkonfigurasjon, sant? Som vi ikke hadde i make to stock figurasjon. Masterplan. Vel. Vi har jo ikke faktiske ordre lenger. Så vi er ute etter prognoser. Det stemmer, men nå er vi ute etter prognoser på komponentnivå, sant? Prognoser på komponentnivå. Men for kunden så blir det noe interessant som skjer. Hvilken informasjon ønsker vi å gi eller å få fra kunden nå? Vel, nå får vi jo inn en ordre, sant? Og når den ordren kommer, så skal vi tross alt montere datamaskinen. Det tar kanskje veldig fort, eller det tar kanskje et par dager. Ofte tar det kort tid, det kan også være en bil, sant? De skal bare monteres sammen. Går gjennom en sånn assembly-line. Hvilken informasjon skal vi da gi til kunden? Jo, han er jo interessert i å vite leveringstida. Når skal kunden få varen? Og det er ikke helt det samme som i det tilfellet her, ser dere, sant? For at her har vi det på lager, så du får det relativt med en gang. Så her ser vi også en type forskjell. Det ligger også forskjeller på prognosene, ser dere, men de er mer subtile. Samme aktiviteten, vi lager prognoser, men vi lager forskjellige typer prognoser. Et høyere aggregert nivå og på komponentnivå. Til slutt så ser vi på make to order. Aggregert plan. Ja, nå er vi ute etter å prognostisere hvor mange båter vi har i året. La oss si at vi er Ulstein Verft da. De produserer 3 båter i året. Eller 4. Kanskje de produserer 10. Jeg vet egentlig ikke. Men det er ikke mange, sant? Det er ikke like mange som colaflaskene, sant? Det er store prosjekt. Et annet eksempel er en boreoperasjon i Nordsjøen. Det skjer ikke så mange av dem. Tror en boreoperasjon tar i prinsippet 30-40 dager, så har du rundt 8-10 boreoperasjoner i året. Så hva slags innsyn har vi da? Jo, her blir det da viktig med kundeinformasjon, sant? Enig?
Dette her så pass store prosjekt ofte at vi ønsker faktisk å bare høre med kunden hva som kommer til å skje i det neste året. Og ofte så ligger det også ordre. Ofte så ligger det ordre langt fram i tid. Spurte en gang eks-direktør for Brunvoll. Hvordan så ordreboka ut? Og da sa han det at det var fullt ut neste år, og da var vi midt i året som vi var i. Så altså, de hadde ordreboka full 1,5 år fram i tid. Så kundeinformasjon blir viktigere. Men noe man også kan gjøre, er å begynne å regne på sannsynlighet. Ikke nødvendigvis prognose, men også sannsynlighet for at man får en ordre. Og da er det viktig at man kan statistikk for å beregne, for å vurdere om hvorvidt man får ordre eller ikke. Og avhengig av hvilken, kan du si, hvilken sannsynlighet man føler at man er i stand til å få en ordre, så kan man gjøre visse grep i bedriften. På masterproduksjonsplan så da kan vi tenke at da har vi fått en ordre. For på masterplannivå så har vi faktiske ordre. Det er der vi håndterer faktiske ordre. Og når vi da først har ordren, så har vi ikke, vi vet ikke med andre ord ennå hvordan produktet ser ut. Vi kjenner ikke produktets bomstruktur, sant? Altså bill of materials. Hvorfor kjenner vi ikke det? Jo, for vi må utarbeide dette først, sant? Hvis noen kommer og sier hvordan en båt skal se ut, vi ønsker en sånn og sånn båt, men vi vet jo ikke hvordan den faktisk kommer til å bli. Det er det ingeniørene i bedriften som må bestemme, ikke sant? Så på masterplannivå, hva er det vi da er viktig å planlegge her? Jo, ingeniørkapasitet. Er viktig. Vi må sørge for at vi har nok kapasitet til å lage bill of materials, for den har vi, for at vi skal kunne fortsette videre med produksjonsplanen, så trenger vi bill of materials. Og man sier ofte det at man sitter og venter på at ingeniørene skal bli ferdige, og dette er et klassisk, kan du si, klassisk friksjonspunkt i en bedrift, hvor produksjon er oppgitt fordi man får ikke spesifikasjon av ingeniøravdelingen. Og ofte så kan ingeniøravdelingen føles som en flaskehals i systemet. Men man må altså ha det, og da er ingeniørkapasiteten viktig. Kunde, ja, det er åpenbart at vi er interessert i leveringsdato. Faktisk, Brunvoll for eksempel, kundene til Brunvoll opererer med kontrakter hvor de da får dagmulter hvis leveringsdato ikke er oppfylt. Tror dere det skjer? Er det situasjoner hvor man får dagmulter? Ja, det er det. Når skjer det? Jo, når man må gjøre for mye på en gang. Da har man ikke kapasitet til å levere tidsnok, og etter annet har nødt til å lide, sant? Da får man dagmulta. I tillegg her så er det viktig med kundeinfo.
Som for eksempel status. Altså hvor vi hen i prosessen, er viktig å vite. I tillegg til eventuelle ting som skulle oppstått, altså bad news med andre ord. Og det er viktig at man også må informere om. Det skjer også i den modulen her. Så da har vi diskutert de forskjellige modulene i lys av kundeordrepunktet. Og dette er en typisk operasjon vi kommer til å gjøre også i de andre modulene etter hvert som vi går fremover i faget. Da er vi ferdige med det generelle rundt modulen. Så kommer vi til det punktet hvor vi ønsker å se nærmere på prognostiseringen. Så nå går vi over til å se på et spesifikk situasjon, og det var jo åpenbart her at prognostisering er en ekstremt viktig aktivitet som gjøres. Det er den som på en måte får i gang produksjon. Så første spørsmål er, hva en prognose? Anyone? Et godt svar fra en ekte statistiker. Det er et innblikk. Et innblikk i fremtiden. Flere som har lyst til å se hver på tiden. Det er et innblikk i fremtiden. Det stemmer. Men jeg er ute etter litt mer også. Men la oss i hvert fall få ned det, ikke sant? Så, altså, hva en prognose? Det er veldig viktig å ha for seg når vi skal begynne å regne på dette her. Det er et innblikk i fremtiden. Men hva er det vi benytter oss av? Hvordan er det vi får det innblikket? Ja, historiske data er viktig. Andre ting. Ekspertise. Man kjenner markedet. Har gjort markedsundersøkelser. Her er det massevis av informasjon, sant? Prisen, kjempeviktig. Vi har satt oss på en høy pris, lav etterspørsel. Lav pris, høy etterspørsel, sant? Så vi har nevnt en del informasjon som vi bruker. Så det er et innblikk i fremtiden. Enig? Det var det vi sa. Innblikk i fremtiden. Vi alle kjenner jo til værvarsling, sant? Det er et innblikk i hvordan været vil bli. Det er en prognose. På engelsk heter det forecast, og vi har jo aldri hørt om ordet weather forecast. Så det er jo det samme, bare at da spår vi været, og ikke etterspørselen. Men kan været være en viktig faktor? Hvis vi selger is, Er været viktig da? Hvis vi vet at det kommer til å bli skikkelig solskinn i helga, så kommer vi til å selge mye is, spesielt om sommeren. Da tar man med seg den informasjonen der. Værvarslinga kan være en informasjon. Så litt mer generelt. Vi sier at en prognose er et innblikk i fremtiden, hvor vi benytter oss av all tilgjengelig informasjon vi har. Så vi spesifiserer ikke helt hvilken informasjon vi har,
Vi bare benytter all den infoen vi har tilgjengelig. Tilgjengelig. Det mest klassiske er historiske data. Man samler på dataene sine og prøver å, på bakgrunn av historiske data, å si noe om framtiden. Men det er bare én form for tilgjengelig informasjon. Det finnes mange andre, og man må benytte seg av alle disse i en enhet for å, når man lager en prognose. Da har vi kommet til veis ende. Så da får vi håpe at det ble OK.